God dagen alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Fredrik Elnorovin, og vi er tilbake med Pokémon i Minecraft, eller Pixelmon som modden også heter. Og først og fremst skal vi bare ta oss og legge oss og søv før vi starter episoden her. For jeg har faktisk gjort en del spennende ting som jeg ønsker å vise dere. Som for eksempel, jeg har samlet veldig masse apricorns, og for dem som ikke vet hva apricorns og det greiene, eller hva jeg snakker om nå, så ta gjerne og sjekk ut episode 1 av Pixelmon-serien før du ser ferdig videoen her, eller begynner på å høre på alt det kompliserte greiene jeg er på å snakke om, hvis du bare ikke forstår noe som helst. Ok, men da sammen med en del apricorns er også laget en del sånne lids, altså på en måte toppen av en pokeball, så jeg skal ta og fullføre dem her i dag, tenkte jeg. Jeg har også bare tatt og laget, skal vi se om jeg får opp av skuffa her, så jeg har laget noen pokeballs, for jeg ønsker faktisk å ta og fange en del pokémons i dag, for dere er så utrolig flink med å komme med tips og sånn i kommentarfeltet, og det setter jeg utrolig stor pris på. Selvfølgelig, alt det skal skje, jeg skal bare ta og lukke igjen den der, skal vi se, nei, jeg må gjøre sånn, der og der, og så må jeg bare ta og lukke igjen der, og hive den der inn i furnacen. Og så har jeg også funnet ruby, jeg har også noen iron ingot, jeg finner masse greier, enda mer bauxite ore, jeg vet ikke, ikke helt hvordan du uttaler det. Men vi skal ta og lage flere lids i dag, eller det ble ikke lids, det ble disk kanskje, heter disk, dette disk, ja, skal vi se, 5, 10, vi har 2, 4, 6, 11, 6, 7, 8, 9, 10. Nei, vi har 10 sikkert. Min mattekunnskap var død. Ok, så det er jo supert. Skal vi se, jeg skal bare hente frem den der øksa der. Sånn skal jeg plassere meg på anvilen, og så skal jeg bare ta og smekke alle sammen. Til jeg blir en sånn disk. Og forresten, når jeg spiller faktisk Pokémon i Minecraft, så kommer jeg på det at jeg har faktisk en ny telefon, for dem av dere som ikke vet det, så er jeg utrolig treg å starte med Pokémon Go nå. Men hvis dette er liksom noe som dere ønsker å se på kanalen min, hvis dere ønsker å se en Pokémon Go-kanal, en Pokémon Go-video på kanalen, så ta gjerne og kommenter det også, så blir jeg kjempeglad. Skal vi se, GPS-signal not found. Ok, den er helt greit, men vi skal ikke spille Pokémon Go, vi skal ta og spille Pixelmon i dag. Ok, supert, der har jeg laget 10 Iron Bases, så vi skal ta og smekke sammen, absolutt alle sammen av dem her. Vi skal ta og smekke dem inn til Pokémon Balls, så trenger jeg en del buttons, det hadde ikke jeg så veldig mange av, så det må jeg faktisk ta og smelte opp, så jeg bruker all cobblestone min på det. Skal vi se her nå, button der, vi har workbench, og så putter vi inn 2 lava balls. Jeg vet ikke helt, jeg tror de her er bra. Jeg er egentlig utrolig usikker på om de her er sånn superbra eller ikke. Men det kan vel dere ta og komme og skrive i kommentarfeltet, tenker jeg meg. Det har vært kjempeflott. Skal vi se, skal vi ta åpne skuffa, skal bare legge dem inn her. Jeg skal ta dem med her etter hvert, altså. Jeg skal ta og gjøre det. Så absolutt, selvfølgelig, det var button som trengte jeg. Kanskje jeg trenger å sette opp en furnace til, altså. Oi, i alle der er det torsten, eller? Er det torsten? Brusha, halakis, kan ikke komme hit da? Brushan, kom hit da. Brushan, si leit, kom hit, du. Men halak da, du står liksom i huset mitt, ha deg vekk. Ha deg vekk. Ut, ut, ut. Ok, skal vi se her nå, sånn. Tar vi putte Pokémon sånn her, og nettballene der. Og da har vi laget kjempe mange, supert. Skal vi se der, for det gikk faktisk torsten hit også. Det er kjempebra, ok. Vi har veldig lite mat, så jeg tror vi må samle det også. Det tror jeg før vi tar og legger ut på store eventyr. Så jeg skal bare ta og plasse den Pokémon sånn her, inni her. Og så skal jeg ta og, oi sånn, det er faktisk en Pokémon. Skal vi se, kan vi ta battle han eller? Skal vi ta battle den der? Skal vi se, kom vi da. Åh, nei, ok, treffe en. Vi må treffe Pokémon selv før vi kan battle med en. Ok, vi skal fighte, vi skal ta en scratch, eller en quick attack kan vi ta for å ta bruk. Og vi drepte den sånn, så er det nesten, skal vi se, nå kommer vi ta den. Der ja, supert, you won the battle, selvfølgelig, hallo. Jeg har jo et mål om å bli ganske sånn sterk med Pokémon, sånn sa, i spillet her. Men jeg har ikke veldig mye peiling på det, så det er litt sånn cry-cry egentlig. Jeg vet at Kattekryp og Benjamin, tror jeg, Benjamin, de er utrolig flinke i det spillet her, og det er liksom, det er ikke, jeg er utrolig dårlig. Så jeg må bli mye bedre. Jeg må finne ut hva som er bra og hva som er dårlig i det spillet her, for jeg har rett og slett ingen anelse på hva som er bra og hva som er dårlig, og hele greiene her, så jeg vet du, er det fast det der, eller er det fast i huset mitt? Det kommer jo folk inn stadigvæk hele tiden, jeg. Det var sånn bare, da. Ok, skal vi se, det her var gullrøtter, var ikke det? Var ikke gullrøtter på den her? Det var sikkert, men plantene seg, eller replantene seg eller noe sånt. Skal vi se, hvis jeg gjør sånn her noe sånn, skjedde noe, eller var det som gjorde det? Det var sikkert jeg som gjorde det, jeg er sikkert, jeg er så treg, jeg er så sikkert ikke. Jeg er sikkert ikke klar av det. Ok, men skal vi se, vi har 2 poteter, ok, det er ikke noe mange poteter vi har. Jeg skulle ønske vi kunne ha mer poteter for å da kunne fylle opp
den plassen her. Men det er, ja, det er den Pokémon Office Agenda. Det, okay. Ok, så det er Office Agenda selv på å refill, skulle jeg si. Aha. Nei, det er han nå. What? Skrullix, wow, wow, det er dere som er det. Aha. Aha, ok. Så det er innbyggerne altså, som faktisk gjør det. Ja, men det er jo superbra. Jeg har alltid ønsket meg et fellesskap hvor faktisk de tar og replanter. For det er det veldig sjeldent folk som gjør. Men da kan jeg faktisk ta og stikke til å hente med sugekrensen her også. Faktisk ta og lage en sånn bitteliten farm. Oi, sånn shit, vi trenger sikkert en bøtte hvis jeg skal ta og lage det. Kan jeg ta og lage den rett utenfor huset mitt. Ok, skal vi se. Nå trenger jeg bare 3 iron for det som skal inn hit. Men vet du, nå som det er sagt også. Ønsker dere at jeg skal bo i byen her, eller ønsker dere at jeg skal ta og flytte ut og lage liksom et eget hus, min egen, på en måte, landsby? Jeg ønsker ikke å gjøre det så veldig langt unna byen, egentlig, for jeg ønsker å... Wow, den der Pokémonen der er steinkul. Kom igjen, kompis. Ikke drukna. Nei, skjønner hvor skjønt nå. Bare hvor skjønt den. De her er dritt stilig. Ok, jeg skal ta og... Ja, langt dem skal jeg ta og gjøre. Faktisk, Voltorb. Åh, de er kul. Jeg digger en Pokémonen der. De er steintøff. Ok, men yes, you gain 3 gunpowder. Ok, det er helt greit. Men ønsker dere at jeg skal ta og flytte litt lenger ut, litt sånn åpne landskap, eller hva ønsker dere? Husker jeg rett, så er det faktisk Benjamin min spiller som bor oppe der, og kattekryp som bor i det trehuset som ligger borte der. Hvis jeg husker riktig. Men hvis dere ønsker det, eller at dere ønsker jeg skal fortsette å bo der, så ta gjerne og kommenter det, altså. Jeg er veldig avhengig av at dere tar og kommenterer på hva dere ønsker det jeg skal gjøre i serien her. Jeg skal selvfølgelig ta og få litt gyms og hele pakka der etter hvert. Men det skal vi gjøre når tiden kommer. Så absolutt. Ok, men nå vet du, nå drar vi tilbake til huset vårt. Så skal vi ta og lage den lille sugarcane-farmen her. Så vi får produsere litt mer sugarcanes. For det tror jeg nok vi trenger etter hvert. Så da, folkens, da tar vi og stikker på eventyr. Jeg har 2 Pokémons. Jeg har en Sangoose og jeg har en Squirtle. Hvordan kastet jeg den her igjen? Drop G, tror jeg faktisk. Jeg husker ikke hvordan jeg kastet en Pokémon igjen. Husker ikke jeg. Skal vi se, han får stå og regenerate Sangoose min nå. Let me just heal those Pokemons for you. Tusen takk for det, Nurse John. Tusen takk. Sangoose er jo faktisk ganske høy level også. Men vi skal se om vi finner noen fete Pokemons, for det er jeg supergøy på. Eller fight noen, for å si det sånn. Vi ser, det var en sånn der jeg ville ha forrige gang, for at den var søt. Det var rett og slett en søt hund, så jeg ville ha den. Men, i alle dager da. Du vil ha! Jeg vil ha det! Jeg vil ha det! Nettball, jeg vil ha det! Der! Nei, vi skal ikke fighte! Vi skal ikke fighte! Run! Hvordan fanger jeg Pokémon? Hiv ballen! Der da! Ja! Får jeg han? Kom igjen nå, jeg vil ha han! Vær snill! Geodude, det var Geodude, det var det, ok. Skal vi se, dere sa at vi skulle fighte litt, ja. Ok, skal vi se, hvis jeg tar en... Jeg vil ikke drape igjen. Nei, vet du, jeg må bare prøve, beklager. Ok, hva skal jeg ta? Jeg vet ikke hva jeg skal ta. Scratch, ikke drape igjen. Ok. Sånn, så runner vi. Og så bruker vi en nettball igjen. Skal vi se. Jeg skal ha deg, Geodude. Kom hit, Geodude. Du får ikke lov til å stikke av. Ikke stikke av. Vær snill. Nei, Geodude, slutt da. Kom hit, kompis. Du er bare i level 5 også. Gi deg. Ja, kom igjen nå. Nei, at det går altså ikke loveball da. Ønsker du kjærlighet, kompis? Ønsker du kjærlighet? Ah, nå da. Litt grann glitch er det. Geodude, slutt da. Nå da. Please, vær snill. Det er sånn umulig å fange den Pokémon her. En så umulig å fange. Prøver jeg en nettball igjen. Jeg vet ikke hvordan jeg skal fange den Pokémon her i hele tatt, egentlig. Vi prøver igjen. Jeg skal, ja. Yes, jeg fanget den. You captured Geodude, supert! Yes, nydelig! Så bra, så herlig! Ok, nå begynner det å bli mørkt! Åh, men altså, herregud, jeg er supergira! Geodude da, det er nydelig, det er fett, det er tommel opp, ass! Det er tommel opp, jeg digger den framen, oi sånn! Jeg digger den framen der på Geodude sin pokeball nå. Så absolutt! Skal vi se, quick attack, you received blaze powder, faktisk, jeg fikk blaze powder og fange pokeball der. Åh, i svarte, så der kom det en legespark også. Ok, nei, men det er supert. Åh, hvor gira jeg. Jeg er jo supergira. Men jeg tror heller jeg skal ta faktisk, og i alle dager, er det dinosaurer med i spillet her også? Jeg trodde det var bare Pokémon, se. Men jeg tror faktisk jeg skal ta og prøve å levele opp Pokémon i stedet for å prøve å fange.
Jeg tror kanskje det kan jeg gjøre en annen gang, men akkurat nå skal jeg bare prøve å fight dem. Se her da. Se her da. Ok, jeg prøver. De gjør ikke så mye skade. Geodude gjør ikke så veldig mye skade altså, men jeg digger Geodude egentlig. Fight Mudsport, skal vi se. Skade noe? Gjør ikke det, vet du. Jeg må faktisk ta oss og prøve å... Oi, nå dør nesten Geodude da. Allerede liksom. Men jeg tok igjen. Super, 200... Fy flate, level 9. Level 10. Level 10 allerede, ja. Det crazy. Skal vi se, vet du, nå har jeg ikke noe mer liv på Geodude igjen, så jeg må bare ta healen i igjen. Nei, gjorde du nettopp. Men sånn kan det gå. Det er bare sagt at vi har et sånt helseområde akkurat i byen, da. Det synes jeg er ganske fett. Ok, men vi prøver å takke det. Skal vi se her nå. Den mest sannsynlig så dør den her Kangaskhan. Kangaskhan, men det gjorde den ikke. Jeg er faktisk Squirtle død. Det er litt sykt, egentlig. Kanskje vi bør faktisk ta og prøve å fange Pokémon der. Men, vet du, det skal dere få til å være med og vurdere, altså. Skal vi se, ikke til du dør. Dør du nå? Fy flate, du dør allerede. Steik, ja. Det er sykt, altså. Der, vet du, endelig. Tre Pokémon stod til, for jeg fikk drept ned Pokémon der. Det er helt crazy. Ok, men vi legger ut en tur en siste gang. Skal vi se her nå. Jeg har veldig lyst til å levele opp Geodude og evolve den. Jeg er ikke sikker på hvordan jeg evolver Pokémon, men jeg skal prøve en pass det. Vi skal se justen til Geodude, det kan gjøre. Rock throw. Skal vi se om det gjør mye her nå. It's super... Å, fy flate, den tok mye. Seriøst, ok, prøve her igjen. Prøve der. The Pokémon is already in battle. Ok, de gikk i kamp da, vet du. Skal vi se, dokker, vet du. Rock throw. Går det bra her? It's super effective. Her også, fy flate, hvor bra Geodude er. Geodude er jo sykt der, brorsan. Skal vi se. Der, supert, rock throw. Haha, tar jo absolutt alle sammen nå. Ok, vi må prøve på en litt høyere level Pokémon. Prøve på en Pokémon som er i en høy level, så jeg får mest mulig XP. Der har vi enda en Geodude. Jeg er ikke så veldig greit på å ha enda en. Hvis det ikke er sånn Pokémon går at du må fange, så må du gjøre dem opp til sånn Candies da, for å evolve dem, men det tror jeg ikke. Og der fikk jeg til å lære en ny et nytt angrep. Skal vi se, a ground shaking attack to random intensity. I stedet for den der, weakness selected type attacks while the user is in battle. Jeg er ikke sikker helt på hvem man skal ta og velge ut, men jeg tror den her defense curl, at jeg tar og sletter den, eller glemmer den, og lærer meg heller magnitude i stedet for. Den her gjør a ground shaking attack of random intensity. Vi prøver den her. Skal vi se om den der... Om det der angrepet er det bra i det hele tatt. Hvis jeg skal prøve på deg, kompis. Prøve på den lille harpusen der. Kom den søte lille vesen. Sånn, der, og så magnitude. Oi, ja, skjedde der da. Å, fy flate også. Det var jo sånn bare ett slag, altså døden. Det er såpass, jeg fikk Steak, Blaze Powder og Blaze Rod. Jeg kan jo få mye bra ting også, det er slik jeg driter bra. Her er også en helsesenter også, rett utover byen. Kult, ass. Det er fett. Her var ikke noen sånn nurse da, men da gjør jeg det selv. Jeg skulle nesten ha det sånn her på rommet mitt. Skal jeg se om jeg kan ta med sånn egentlig? Kan jeg ta med den her? Kan jeg ta med? Aluminum plate, det kunne jeg ikke gjøre. Men jeg kan lage det, ser du sånn da. Ok, kanskje det var litt dumt at jeg ødelagde det her. Ok, det var ikke min skyld, ok. Ikke slå det til noen andre, ok, at jeg gjorde det her. Ikke gjør det, ikke bra. Herregud, Fredrik, det der var så overhovedet ikke bra i det hele tatt. Jeg skjønner ikke helt greia på hvorfor de ønsker å stå oppe her. Skjønner ikke, altså. Skal vi se, halla, morsan. Vi sendte et Geodude, ok, jeg kan ikke ta battle i mora mi, ja, tydeligvis ikke. Nei, men yes, vet du, jeg må si tusen hjertelig takk for å se på episoden her av Pixelmon. Hvis du likte episoden, så ta gjerne og legge ned en kommentar, ta gjerne og legge ned en tommel opp til gjerne og abonner. Hvis du ikke har gjort det, så får du ta og følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Du finner linka i beskrivelsen. Så snakkes vi i mora med en ny video, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Ha det bra.